Hei og hallo! Ja, sorry. Sorry, jeg jævlig. Det ikke noe mer å si på den det. Det en evighet siden sist, og jeg vet det. Og jeg tror ikke så mange av dere heller sjokkert, fordi jeg har sagt ganske lenge at motivasjonen min på YouTube er liksom ikke der oppe lenger. Men jeg savner det som faen, og jeg tenker på det nesten hver dag. Jeg bare har aldri liksom fått ut fingeren før nå. Og det ironiske det at i dag har jeg en så dårlig dag også. Og så bare, yes, i dag skal vi vlogge. Men jeg har jo fått litt livsgnist på den tida hvor det har vært sol. Nå er det jævlig igjen, men det får bare gå. Hva er det man skal gjøre i dag? Jo, da får man gjøre det beste ut av det, ikke sant? Se på det som noe koselig at det regner. Jeg skal forklare det litt mer etterpå hvorfor jeg har vært borte. Det er ikke så mye å forklare egentlig, men jeg skal forklare dere noe. Det dumme er det at dere får ikke hele historien før en stund til, men jeg skal forklare det nå. Jeg hadde jo liksom den verste dagen, vet dere. Jeg dro på trening, eller først dro jeg og flyttet bilen min, og så var det fader meg plass på den hemmelige gratisparkeringen min. Fordi det er 8 plasser der, og det er jævlig sjeldent det er plass. Men det var liksom så vidt en liten plass, jeg måtte liksom hele veien inn på den plassen, for det var så trangt. Men jeg klarte det, og det var en jævla idiotisk hippiebil som hadde parkert bak meg, så det var vanskeligere å rygge, ikke sant? Fordi det var noe i veien. Men jeg fikk plass der, så da kunne egentlig hele dagen bare vært perfekt. Fordi det er en sånn ting som bare gjør det for meg, liksom. Får jeg plass på gratisparkeringen, jeg slipper å bruke en krone på å stå her, da har du gjort det for meg. Da kan jeg være lykkelig flere uker. Men så dro jeg på trening. Jeg merket allerede da at det begynte å bygge seg opp en irritasjon. Og til dere som ikke vet, jeg drakk jo i helga, og da blir jeg sånn. Det ødelegger alt, altså. Jeg bare blir mer og mer uvenn med... Jeg blir bare mer og mer uvenn med alkoholen, som er en bra ting. Fordi det er faen ikke bra for deg å drikke så mye alkohol. Nå forklarer jeg det litt for langt her, merker jeg. Trente var fly forbanna. Gymcrushet mitt var der, fordi... Dere som ikke følger meg på Snap og sånt, jeg har fått meg gymcrush på trening igjen. Og han her er bare som en gud, altså jeg blir jo helt lamslått når jeg ser den, vet du. Neida, så han var der, men stakkars, jeg tror kanskje han ble litt redd for meg hvis han kikket min vei. Det vet jeg ikke om han gjør. Jeg vet ikke om han i det hele tatt anerkjenner at jeg er der. Jeg vet ikke om han vet at han er gymcrushet mitt, selv om jeg gir så mye hint. Ja, uansett da, var forbanna i dag. Det var en dårlig dag i dag. Og så fikk jeg bare skrike litt i puta. Jeg fikk skrike litt i puta, og så fikk jeg grine litt, og da bestemte jeg meg for å lage knekkebrød, og etter det så gikk det fint, altså. Så kan jeg bare ha litt hangry. Neida, hvordan skal jeg forklare det? Jeg bare har ikke hatt motivasjon. Det har skjedd veldig mye på jobbfronten. Det er fortsatt i bevegelse, holdt jeg på å si. Det er fortsatt i forandring, og det er bare litt vanskelig å skulle vite hvor og hva, og ja, akkurat nå da. Ellers så har jeg hatt det veldig bra. Det er ikke det at jeg har hatt det dårlig med meg selv eller noen ting. Jeg har faen meg hatt det jævlig bra, ass. Deilig å si høyt. Nei da, jeg har hatt det kjempebra, jeg. Det er ikke noe å lure på, men så følte jeg også samtidig at jeg liksom... Jeg var nesten bare hjemme i videoene mine. Men det er liksom ikke, det er ikke bare videoene, det er liksom sånn livet mitt der. Jeg gjør egentlig ikke sånn kjempemye. Jeg farter ikke rundt som katta i sekken, liksom. Men også er jeg veldig dårlig på å vlogge når jeg er blant folk. Så da følte jeg det ble veldig enstemmig. Det var kjede for dere da. Nei. Nei, men så det var liksom, det er bare litt hemmelige ting som ikke jeg kan si, som er egentlig litt av problemet. Noe mer enn det, flyfylla har også satt litt på pause. Det er liksom, jeg føler bare, livet er på stedet hvil, og det liker jeg ikke. Om en måned, da begynner ting å rulle igjen. Jeg vet ikke. Livet skjer liksom. Ja da. Her er det jeg har kjøpt inn. 700 kroner på butikken i dag. Deilig. Ja, nå er det mye jeg skal lage da. Åh, jeg har kjøpt inn til 2 middager pluss, Jeg griner i dag også. Jeg er litt sånn som jeg vet jo. Ja, ja. Da har jeg laget deg ned til disse ost- og skinkehornene. Samtidig som at jeg faktisk rydda skapet. Dette skapet her blir rydda en gang i året. Jeg vet ikke, ser så veldig rydda ut nå. Men det er mye bedre enn hva det var. Og så har jeg vasket. Og så står deg og Heber der da. Snusken, vil du si hei? Hei til YouTube. Yeah! Fin pose.
skal farge bryna mine, og litt sånn forskjellig nå. Fargen til bryna mine er den her. Den er medium brown. Natural brown. Excuse me. Og så har jeg pure black til øyevippene. Vi begynner først med øyevippene. Det er så stress som sitter på for lenge. Og den beste activatoren, holdt jeg på å si. Det høres ut som at jeg skulle lage en vulkan, men oksidanten er den her som er i cream. Fordi jeg fucker ikke med liquid. Da renner det overalt, og da får du ikke noe bra feste på bryn eller vipper eller noe. Spurte dere på Instagram om dere har noen spørsmål til meg som jeg kan drive med. Når kommer flyfylla tilbake? Det er jo mange som har spurt om. Det er faktisk veldig hyggelig at det er så mange som synes den, eller savner den. Og jeg vet ikke helt enda. Jeg må, som sagt, ordne noen greier for at det skal gå. For at jeg i det hele tatt kan kunne liksom lage podcasten. Men den kommer tilbake. Altså vil jeg liksom, jeg vil ikke at den skal være noe annerledes enn det den egentlig er. Fordi hovedpoenget er jo det at den skal være i nåtid og skal være litt sånn ræl. Litt sånn, ja ja, flyfylla. Nei, faen. Faen ta. Det der gjør vondt altså. Da er jeg bare halvveis blind. Oi, update på kjærlighetsfronten og hvordan var festen hos Hanna. Så gøy. Så gøy ut. Ja, først bursdagsfestfeiringen til Hanna som jeg var på nå. Den helgen som var for meg. For nå er det mandag, har jeg i det hele tatt sagt det. Jeg vet da faen jeg er ute av det her. Det var jo på hyttetur, og det var det jo i fjor også. Men nå var det jo til og med gutter, så det var gøy. Det var veldig gøy. Og det viktigste er jo at Hanna bor hos seg. Hun har jo bursdag, eller det var jo hun som hadde å oppdatere på kjærlighetsfronten. Den står jo bom stille, den som vanlig, den da. Det er ikke noe, det er ikke noe nytt å si der. Jeg er single som alltid. Og det er ikke det at jeg ikke vil ha kjæreste, fordi jeg føler jeg er på et bra sted, og at jeg liksom har lyst til å finne meg noen nå. Jeg hadde ikke gjort noe liksom, men samtidig så er det noe jeg ikke er vant med i det hele tatt, å ha en kjæreste eller ha liksom noen man er med sånn. Så det vil, det er liksom ikke, faller ikke meg naturlig å skulle leite etter det, eller på en måte sånn, hvor skal man leite, og hva gjør man liksom? Jeg tror bare... Hva skulle jeg si egentlig? Oppdatering? Nei, jeg er litt sånn, jeg har lyst på kjærlighet. Men det virker så, det virker faktisk så uoppnåelig, eller så jævlig fjernt. Det virker som at det bare er en stor drøm liksom, å endelig bli elsket ordentlig av noen sitt hele hjerte, holdt jeg på å si. Det virker som at det aldri kommer til å skje, og det er jævlig synd. Men det er jo sikkert bare fordi jeg aldri har opplevd et godt og trygt forhold før. Fordi jeg er vant til å være single nå, så. Høres så trist ut. Da går vi over til bryna da. Hvor mange øvelser har jeg per styrkeøkt? Øvelser jeg har? Altså for det første så har jeg 4 styrkeøkter i uka, så prøver jeg å få inn en. Jeg prøver å få inn en kardioøkt der innimellom, og det ser jo jævlig dårlig ut da. Beklager det, kroppen min, men sånn går det. Og så varierer det. Jeg tror jeg har sånn mellom, altså når jeg er leggetøy så har jeg 4-5 øvelser. Varierer det litt med overkropp, fordi at når jeg har overkropp så pleier jeg å treffe forskjellige muskeldeler på en måte, sånn som rygg og biceps. Hvordan opplevde du russetiden? Jeg var jo russ i 2018, da var jeg på buss også faktisk. Jeg opplevde russetiden som faktisk veldig fin, bortsett fra at jeg brukte alt for mye tid på et annet menneske. Så annet enn at jeg hadde liksom married meg selv i russetiden, så hadde jeg en veldig fin russetid. Ja, annet enn at det var noen shitty folk rundt meg her i dag, så hadde jeg en veldig fin russetid. Det ble ikke noe bra. Nei, faen ta altså. Hva er det her for noe liksom? Jeg tror jeg tar det bort med en gang, jeg. Sånn, da har jeg så vidt farget bryna. Vippene. Update på gym crushen mitt. Nei, det går jo ikke bra det. Men hallo. Se her. Det er damehula si det. Altså det her er min safe place med mitt basic kidsengetøy. Men akkurat det her gir meg liv. Skal bare si hvor mye jeg gleder meg til å liksom vaske hår i morgen. Jeg tenkte bare at jeg kunne svare på noen få spørsmål til før jeg tar natta. Klokka er 11:30. Hva setter du pris på i et vennskap? Og det synes jeg er skikkelig, skikkelig vanskelig og viktig spørsmål. Fordi jeg føler sånn at man tar så for gitt. Ikke folka, nødvendigvis, men liksom hva man faktisk setter pris på ved et vennskap. Det som jeg kan si som jeg kommer på liksom først er det at man ikke trenger å liksom hele tiden gi hverandre oppmerksomhet hver eneste dag. At man vet at om man har det vanskelig eller man har, er busy en uke eller to, så vet man at det går fint fordi de forstår. Og så setter jeg pris på at ja, liksom forståelse og at man bare stiller opp for hverandre. Jeg elsker det. Jeg elsker venner mine. Tips til noen bra bøker om selvutvikling. Den eneste boka jeg har om selvutvikling er
når kroppen sier nei, og jeg har ikke lest den ferdig, jeg har så vidt startet på den. Men jeg fikk den anbefalt av terapeuten min, Gabor Maté, som har skrevet den, og han er en lege og, skal vi si, er en ungarsk, kanadisk lege som har spesialisert seg på nevrologi, psykiatri og psykologi. Den handler om litt om oppvekst og hvordan psykiske plager sier ifra på kroppen fysisk. Hvis de mener. Hva tjener du egentlig på? Virker som at du bare chiller hele tiden. Vet du hva? Skogaberga? Det kan vi lure på. Nei, vet du hva? Nå blir jeg litt sånn, det der, det liker jeg ikke. Liker ikke det, folk skal tro jeg bare chiller hele tiden, selv om jeg selv sier det. Jeg tjener på masse, jeg tjener på at jeg, nei, herregud, hva er det jeg sier for noe? Men selv om dere bare kan se at jeg sitter her hjemme, så ser ikke dere det som foregår på PC-en eller på telefonen, for jeg bruker jo telefonen til å filme med. Så når jeg er på Snap da, eller, så har jeg allerede filmet med den, så det kan jo ikke dere se på en måte. Og jeg gjør masse sosialt ute blant mine ønsker også, men jeg filmer det ikke, fordi jeg vil være i nåtid liksom, og jeg er ikke en av de YouTuberne som er sånn, herregud, se hvem jeg er med! Jeg klarer det ikke. Det her faller ikke meg naturlig i det hele tatt. Nei, jeg gidder ikke å forsvare meg noe mer, altså. Jeg håper flestparten av dere forstår. Hvordan går det med Icon Beauty nå? Er det noe nytt som kommer til å slippes og så videre? Vet du hva? Nå sier jeg det bare en gang for alle. Jeg svarer på det hele tiden. Og det har jeg gjort siden jeg sa opp. Jeg sa opp det jeg samarbeidet i fjor for et år siden, nå i mai. Det er ikke noe jeg driver med lenger. Det er ikke et samarbeid jeg har. De produktene som det står by Amalie Olsen på vil utgå i mai. Og da får de ikke tak i det igjen. Bare så det er sagt, for da får de ikke lov til å selge det lenger. Så ja, og det var ikke noe bad terms eller noen ting. Det var liksom bare for meg. Så ville jeg bare utvikle meg og prøve noe nytt. Og da har jeg gjort det. Se på det som en kjempeerfaring og noe stort. Og noe jeg satt veldig pris på å kunne gjøre. Men jeg merket at det var liksom ikke helt min greie da. Jeg vil heller satse på klær og sånt. Ser du for deg å leve av sosiale medier resten av livet? Nei. Hvordan ikke sammenligne seg selv med andre under sommeren og generelt? Det er et jævlig, for det første et jævlig spørsmål, holdt jeg på å si, fordi det er synd at man tenker sånn. Jeg ser i hvert fall ikke mine usikkerheter på andre, jeg ser ikke usikkerhetene til noen. Eller sånn, jeg kikker ikke på folk og prøver å finne feil. Jeg ser jo på folk og er liksom, oi, det er vel et menneske, eller sykt fin bikini, eller fint hår, eller hun så ordentlig ut, eller wow, muskler. Altså, jeg ser ikke på og tenker sånn, å nei, negative ting, Så hvorfor skal du tenke sånn om deg selv? Hvorfor skal du tenke at folk tenker sånn om deg? For det gjør det mest sannsynlig ikke, og hvis du gjør det, så er de veldig usikre på seg selv. Du må liksom bare tenke at jeg er en kropp av, hva da, hvor mange hundre ligger på de strendene? Jeg vet det er fucka å faktisk tenke det. Fordi det er, det liksom er så mye mer enn å bare at jeg sitter her og sier det, fordi jeg sliter som faen med det selv. Gå, prøv å bruke bikiner eller klær, eller hva enn du går med liksom, som du føler deg skikkelig sikker. Sexy og heit og bra ut i. Bare tenk at alle her har en kropp, og den kroppen er laget til å få deg gjennom et liv. Vær glad for at du har ting som funker, liksom. Vi ses i morgen. Det var sånn. Hallo, og god tirsdag. Det er ikke en sånn kjempebra start på dagen i dag, altså. Det er ikke det. Det er støkt vær. Er det det som har global oppvarming, liksom? At vær er ustabil? Jeg hadde tenkt å trene cardio i dag, siden at jeg skal trene med Kasper kveld og i morgen. Så, og da skal vi ha rygg og biceps. Så det pleier jeg egentlig å ha på tirsdager, men siden vi har forskjellig splitt, så må vi jo, en av dem må vike, og jeg sa jeg kunne gjøre det. Fitte, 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 fitte. Fitte, fitte, fitte. Fitte. Er det mulig, liksom? Noe mer nå? Solkrem i øya gjør jo så jævlig vondt. Jeg laget kjøleskapsgrøt, jeg. Det laget jo jeg i går. Får vi se om det blir noe greier på. But first, coffee. Først, la oss teste på kjøleskapsgrøten. Jeg putter på litt bananer. Hvorfor drikker du dritt det her? Det smaker jo dritt og sunt og faenskap, liksom. Jeg drukker på en kjeft av dere som sier at dette er godt. Nei, da er jeg ferdig på trening. Jeg hadde intervalløkt og løp litt, da, vet dere. Masmannen min. Og så tok jeg noen kjernemuskulaturøvelser og tøya litt og sånn, så det var det. Og så jo, jeg tok noen pull-ups også faktisk, men nei, det ble en litt sånn sommerkroppenøkt i dag, holdt jeg på å si. Det er ikke det jeg promoterer, men det føltes litt sånn ut, fordi jeg løper aldri. Men jeg tenkte at vi kunne ta noen spørsmål til. Tar du kreatin? Jeg tar kreatin. Veldig dårlig på å gjøre det regelmessig, fordi at jeg vet at man skal ta det hver dag selv om man trener eller ikke. Men jeg glemmer det.
samme som vitaminer. Men jeg tar den jeg husker på det, så det går litt i perioder, altså. Hvordan går det med nipperen? Åh, for dere som ikke vet det, jeg faen meg spjæra nipperen min i romhjula. Jeg hadde jo piercing i to, nå har jeg det bare igjen. Og den stangen var alt for lang. Jeg skulle ha byttet den, jeg vet det, men det har konstant vært problemer med. Så jeg hadde bare tatt av meg håndkle, så hang håndkle fast i piercingen, og så bare nappet den rett ut, så nipperen ble splittet i to. Så det går bra nå, men det er liksom sånn at det har grodd, selve nipperen har grodd, men det ytterste laget er det fortsatt en sprekk på en måte. Som har ikke den, jeg har ikke stripsa den bra nok, for det tar jo så lang jævla tid å gro en nippel, for det er så fuktig inn i nipperen. Men den er i hvert fall fungerende, håper jeg. Men ja, nei, nå snør det jo så faen da, vet du. Snør og hagler ned. Skal det bli sol i morgen, da tenker jeg. Det blir andre boller. Mamma har bursdag i dag, så jeg tenkte å ringe hun. Eller jeg har prøvd, men hun er nok i grishuset og mater grisene, vet dere. Og så kommer Milda i kveld. We're gonna do some business. Så, nå tenkte jeg å fikse håret mitt, fordi at... Det var min nippel. Det var min nippel. Har extensions. I'm a fake bitch. Og da har jo jeg mitt naturlige hår er vel sånn her langt da. Sånn. Og bak her, så det er samme farge og alt, men ja, det ligger ikke helt sånn fint, måtte jeg på å si. Man ser overgangene, derfor er jeg nødt til å fikse det ganske ofte. Men så dusjer jeg jo bare håret 1-2 ganger i uka. Det holder lenger da, var det jeg skulle si. Jesus Christ, klarer jeg ikke å prate. Det er veldig mange som har spurt fordi jeg gjør en blow dry look med styleren min fra GHB. Dette er Plutanium Plus. Blir varm på noen få sekunder, bare hør. Der er den klar. Det viktigste, heat protection. Nå bruker jeg bare en fra extension-merket, fra Beautyworks. Det er der jeg har extensionene mine fra. Hvis du måtte lure på det. Og jeg går til Tango Frisør Foyn i Tønsberg. Det er der jeg fikser håret mitt, og jeg har gjort det siden 2019. Så jeg har blitt veldig fan av å bruke en kam, for da får man det helt perfekt. Og så må man vente til heat protection har tørket. Hvis ikke så er det, da brenner du håret ditt. Det underste laget her, for jeg har jo på en måte face layers, og egentlig litt layers generelt. Så jeg tar det understellet her ganske likt. Hva faen er det siden? Man tar en slant med hår da, ikke sant? Og så først så går jeg en runde rett ned, og bare retter det. Og så holder jeg den veien. Og samme, men dere skjønner sånn at i bunnen her, så snur jeg den som at det skulle vært en hårrull, skjønner dere? Da blir den sånn. Og det gjør jeg med hele underdelen her. Sånn at det blir sånn her. Og så tenkte jeg svare på et spørsmål til, og det spørsmålet lyder som følger. Hva mitt forhold til alkohol er. Mitt forhold til alkohol, altså jeg drikker alkohol kun når jeg skal på fest, eller bli full da. Jeg drikker ikke alkohol for å kose meg med maten, eller ja, sånne type ting da. Jeg ser liksom ikke helt vitsen med å drikke alkohol for å ikke... Det høres teit ut når jeg sier det. Jeg mener ikke at man bare kan drikke alkohol når man blir full, for det er ikke noe bedre det, men jeg ser ikke vitsen for meg da, å drikke alkohol bare sånn random for å gjøre det, fordi hva hvis jeg plutselig må kjøre bil, eller hva hvis jeg plutselig må gjøre noe, altså sånn, jeg har ikke tid til å være beruset på en eller annen mandag, holdt jeg på å si. Det gidder ikke jeg, hvor det ikke er planlagt da. Så jeg er ikke egentlig så fan av alkohol sånn. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det. Jeg drikker kun alkohol når jeg skal på fest. Jeg vet ikke, jeg bare er ikke noe fan av. Jeg er ikke så glad i alkohol. Jeg liker godt øl, men jeg liker ikke smaken av alkohol. Det ødelegger så mye for meg dagen etterpå. Bare hele psyken liksom blir jo satt på prøve, så... Det er noe jeg har lyst til å prøve å bli bedre på, og liksom være edru ute på sånne ting også, og på eventer og sånn. Fordi ofte har jeg brukt alkohol som et hjelpemiddel for å være bedre sosial. Jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen i det. Jeg merker bare at det er dumt, for da kommer jeg aldri ut og lære meg på en måte å være komfortabel i sosiale settinger med nye mennesker. Jeg tror. Altså, man kan snakke så mye man vil om det kokainkjøret her, men alkohol, that's a real issue. Og nå har jeg kommet til noen av de layersene her. Så da retter jeg alltid en gang først, for at det blir smooth. Og så, nå prøver jeg liksom å bøye det litt mer sånn innover på en måte. Og fronten her, disse layersene inntil ansiktet, skal jeg vise dere hva jeg gjør.
tar jeg den også innover, men jeg tar den litt skrå, sånn at det blir litt mer sånn. Det gir mening, for da blir det litt mer sånn svung. Siden jeg har extensions, så må jeg hele tiden passe på liksom de overgangene her, og få retta de så mye som mulig inn i det vanlige håret mitt. Nei, inn i det fake. Dette blir forvirret her. Luggen, den tar jeg med sånn hårfønne rullebørste. Da har jeg tatt alt håret, og da ser det sånn her ut. En sånn blow dry look. Ikke for mye, ikke for lite, perfekt. Altså, jeg har brukt så lang tid å få til den teknikken her, og det blir liksom, noen ganger så blir det ikke perfekt. Og jeg kan velge å ikke ta noen hårspray, fordi extensions spesielt holder veldig bra på krøll og sånt. Men jeg går over med en, og jeg bruker alltid den her. Den her har jeg brukt i så mange år, jeg elsker den. Det er Amy. Fra Bella sin superset, som er oransje. Det er den beste hårsprayen. Den blir ikke klissete, den blir ikke ekkel, den blir ikke for stiv, den blir perfekt. Så når du liksom har gredd ut hår igjen etter du har sprayet med den her, så er det like mykt. That's why I love it so much. Den er litt klissete først, men den blir ikke den når den har tørket inn. Og det er sånn jeg gjør en blow dry look med en GHD styler. Jeg har fått besøk. Hun jobber på sin MacBook Pro. Prav. Det er tid med matretten. Ja. Og jeg også. Og så lager jeg thaisuppe, vet du, men den koker jo aldri. Hvem er det som liksom har to pakker med kokosmelk i kjøleskapet? Jo, det hadde jeg. Jeg venter på at den skal koke da, for da skal jeg liksom putte opp i høna. Men kok for faen. Med deg, høna mi. Ja, da den satt som et skudd. Ja, ja, da ble jo det jo ikke så mye vlogging da, som vanlig. Fordi vi har jo bare business, pratt. Jeg kaller alt business med Milla, ja, hun har jo en business. Åh, vært lang dag i dag. Ja, hun ja, herregud, hun har fart der ut. I morgen skal jeg trene med Kasper, så da skal vi se om jeg tør å ta med kameraet mitt. Du skal ta med kameraet mitt.